Hei, jeg trenger en taxi. Hei, jeg trenger en taxi. Ja, hvor skal du? Ja, hvor skal du? Til Oslo sentrum, takk. Til Oslo sentrum, takk. Hvor er du nå? Hvor er du nå? Jeg er på hotellet. Jeg er på hotellet. Hvilket hotell? Hvilket hotell? Grand Hotel på Karl Johans gate. Grand Hotel på Karl Johans gate. Greit, taxen kommer om 5 minutter. Greit, taxen kommer om 5 minutter. Tusen takk. Hva koster det? Tusen takk. Hva koster det? Kanskje 200 kroner? Kanskje 200 kroner? Det er greit. Ha en fin dag. Det er greit. Ha en fin dag. Du også. Ha det bra. Du også. Ha det bra. God morgen. Kan du kjøre meg? God morgen. Kan du kjøre meg? Ja, hvor skal du? Ja, hvor skal du? Bare til stasjonen. Bare til stasjonen. Det er veldig nært. Kanskje 5 minutter? Det er veldig nært. Kanskje 5 minutter? Ja, jeg vet, men jeg har bagasje. Ja, jeg vet, men jeg har bagasje. Jeg forstår. Hopp inn. Jeg forstår. Hopp inn. Takk skal du ha. Hvor mye blir det? Takk skal du ha. Hvor mye blir det? 50 kroner er nok. 50 kroner er nok. Det er dyrt for kort tur. Det er dyrt for kort tur. Ja, beklager. Det er minimumspris. Ja, beklager. Det er minimumspris. Greit, jeg betaler. Greit, jeg betaler. Takk. Vi er fremme nå. Takk. Vi er fremme nå. Unnskyld, kan du kjøre meg hjem? Unnskyld, kan du kjøre meg hjem? Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor på Gruneløkka. Jeg bor på Gruneløkka. Det er for kort. Beklager. Det er for kort. Beklager. Men jeg har tunge bagger. Men jeg har tunge bagger. Jeg forstår, men jeg venter på lang tur. Jeg forstår, men jeg venter på lang tur. Det er ikke rettferdig. Det er ikke rettferdig. Beklager, prøv en annen taxi. Beklager, prøv en annen taxi. Dette er ikke bra service. Dette er ikke bra service. Det er min jobb. Ha det. Det er min jobb. Ha det. Greit, jeg går da. Greit, jeg går da. Lykke til. Lykke til. Hei, er du ledig nå? Hei, er du ledig nå? Ja, hvor skal du? Ja, hvor skal du? Til Majorstuen, vær så snill. Til Majorstuen, vær så snill. Greit, sett deg inn. Greit, sett deg inn. Takk. Er det mye trafikk nå? Takk. Er det mye trafikk nå? Nei, det er rolig om natten. Nei, det er rolig om natten. Bra. Hvor lang tid tar det? Bra. Hvor lang tid tar det? Kanskje 10 minutter? Kanskje 10 minutter? Perfekt. Jeg er veldig trøtt. Perfekt. Jeg er veldig trøtt. Jeg skjønner. Lang dag på jobb? Jeg skjønner. Lang dag på jobb? Ja, veldig lang dag. Jeg trenger å sove. Ja, veldig lang dag. Jeg trenger å sove.
Vi er snart fremme. 100 kroner. Vi er snart fremme. 100 kroner. God ettermiddag. Jeg må til Gardermoen. God ettermiddag. Jeg må til Gardermoen. Flyplassen, det er langt. Flyplassen, det er langt. Ja, jeg vet. Kan du kjøre? Ja, jeg vet. Kan du kjøre? Når må du være der? Når må du være der? Om 2 timer. Er det nok tid? Om 2 timer. Er det nok tid? Ja, det går bra. 600 kroner. Ja, det går bra. 600 kroner. Det er dyrt. Kan du gi rabatt? Det er dyrt. Kan du gi rabatt? Nei, det er fast pris til flyplassen. Nei, det er fast pris til flyplassen. Greit, jeg betaler med kort. Greit, jeg betaler med kort. Perfekt, vi kjører nå. Perfekt, vi kjører nå. Takk. Kan du kjøre fort? Takk. Kan du kjøre fort? Ja, men trygt også. Ja, men trygt også. Kjør til Aker Brygge, takk. Kjør til Aker Brygge, takk. Selvfølgelig. Vi starter nå. Selvfølgelig. Vi starter nå. Vennligst vent, jeg må endre planen. Vennligst vent, jeg må endre planen. Hvor vil du nå? Hvor vil du nå? Til Frognerparken i stedet. Til Frognerparken i stedet. Det er motsatt vei. Det er motsatt vei. Beklager, er det et problem? Beklager, er det et problem? Nei, men det koster mer. Nei, men det koster mer. Jeg forstår. Hvor mye ekstra? Jeg forstår. Hvor mye ekstra? Kanskje 50 kroner mer? Kanskje 50 kroner mer? Det er greit. La oss kjøre. Det er greit. La oss kjøre. Bra. Vi snur nå. Bra. Vi snur nå. Hei, jeg trenger flere stopp. Hei, jeg trenger flere stopp. Hvor mange stopp? Hvor mange stopp? 3 steder. Går det bra? 3 steder. Går det bra? Ja, men det tar lengre tid. Ja, men det tar lengre tid. Jeg vet. Først til posthuset. Jeg vet. Først til posthuset. Greit. Og deretter? Greit. Og deretter? Deretter til butikken på hjørnet. Deretter til butikken på hjørnet. Hvilken butikk? Hvilken butikk? Rema 1000 på Torgata. Rema 1000 på Torgata. Jeg kjenner den. Siste stopp. Jeg kjenner den. Siste stopp. Hjem til meg på Grønland. Hjem til meg på Grønland. Perfekt. Vi kjører nå. Perfekt. Vi kjører nå. Taxi, kan du ta meg? Taxi, kan du ta meg? Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Til Tøyen, vær så snill. Til Tøyen, vær så snill. Nei, det er rushtid nå. Nei, det er rushtid nå. Men jeg må på jobb. Men jeg må på jobb. Beklager, jeg venter på bedre tur. Beklager, jeg venter på bedre tur. Hva mener du med bedre? Hva mener du med bedre? Lengre tur, mer penger. Lengre tur, mer penger.
Dette er ikke rettferdig. Dette er ikke rettferdig. Det er forretning. Beklager. Det er forretning. Beklager. Greit, jeg tar bussen. Greit, jeg tar bussen. Ha en fin dag. Ha en fin dag. Vi er fremme. 200 kroner. Vi er fremme. 200 kroner. Det er for mye. Det er for mye. Nei, det er riktig pris. Nei, det er riktig pris. Meteren sier 160. Meteren sier 160. Pluss lufthavntillegg. Pluss lufthavntillegg. Du sa ikke det før. Du sa ikke det før. Det er alltid tillegg. Det er alltid tillegg. Jeg betaler bare meteren. Jeg betaler bare meteren. Da ringer jeg politiet. Da ringer jeg politiet. Greit, greit, jeg betaler alt. Greit, greit, jeg betaler alt. Takk, her er kvitteringen. Takk, her er kvitteringen. Dette er siste gang. Dette er siste gang. Unnskyld, kan jeg dele taxien? Unnskyld, kan jeg dele taxien? Nei, beklager. Nei, beklager. Hvorfor ikke? Det er billigere. Hvorfor ikke? Det er billigere. Jeg liker ikke å dele. Jeg liker ikke å dele. Men de går samme vei. Men de går samme vei. Det spiller ingen rolle. Det spiller ingen rolle. Det hjelper miljøet også. Det hjelper miljøet også. Jeg forstår, men nei takk. Jeg forstår, men nei takk. Du er ikke hyggelig. Du er ikke hyggelig. Det er mitt valg. Det er mitt valg. Greit, jeg finner annen taxi. Greit, jeg finner annen taxi. Lykke til med det. Lykke til med det. Vi er her. 150 kroner. Vi er her. 150 kroner. Jeg betaler med kort. Jeg betaler med kort. Kortet virker ikke i dag. Kortet virker ikke i dag. Hva? Det må virke. Hva? Det må virke. Maskinen er ødelagt. Bare kontanter. Maskinen er ødelagt. Bare kontanter. Jeg har ikke kontanter. Jeg har ikke kontanter. Det er et problem. Det er et problem. Kan jeg bruke Vipps? Kan jeg bruke Vipps? Nei, bare kontanter. Nei, bare kontanter. Hvor er minibank? Hvor er minibank? 200 meter der borte. 200 meter der borte. Dette er veldig upraktisk. Dette er veldig upraktisk. Hvorfor står vi stille? Hvorfor står vi stille? Det er mye trafikk. Det er mye trafikk. Jeg blir forsinket til møtet. Jeg blir forsinket til møtet. Beklager, jeg kan ikke fly. Beklager, jeg kan ikke fly. Kan du ta en annen vei? Kan du ta en annen vei? Alle veier er fulle nå. Alle veier er fulle nå. Dette tar for lang tid. Dette tar for lang tid. Rushtiden er alltid slik. Rushtiden er alltid slik. Hvor mye koster dette ekstra?
Hvor mye koster dette ekstra? Meteren går fortsatt. Meteren går fortsatt. Det er ikke rettferdig. Det er ikke rettferdig. Trafikken er ikke min feil. Trafikken er ikke min feil. Det snør mye i dag. Det snør mye i dag. Ja, veiene er dårlige. Ja, veiene er dårlige. Det blir ekstrakostnad. Det blir ekstrakostnad. Hva? Hvorfor det? Hva? Hvorfor det? Dårlig vær. Farlig å kjøre. Dårlig vær. Farlig å kjøre. Hvor mye ekstra? Hvor mye ekstra? 50 kroner mer. 50 kroner mer. Dette er ikke normalt. Dette er ikke normalt. Det er vintertillegg. Det er vintertillegg. Ingen fortalte meg det. Ingen fortalte meg det. Det står på skiltet. Det står på skiltet. Greit, jeg betaler. Greit, jeg betaler. Jeg har 3 store kofferter. Jeg har 3 store kofferter. Det er mye bagasje. Det er mye bagasje. Jeg kommer fra flyet. Jeg kommer fra flyet. Det blir tilleggskostnad. Det blir tilleggskostnad. For bagasje? Seriøst? For bagasje? Seriøst? Ja, det tar plass. Ja, det tar plass. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 30 kroner per koffert. 30 kroner per koffert. Det er 90 kroner ekstra. Det er 90 kroner ekstra. Ja, det stemmer. Ja, det stemmer. Dette er dyrt. Dette er dyrt. Ta det, eller la det være. Ta det, eller la det være. God kveld, kan du kjøre meg til Drammen? God kveld, kan du kjøre meg til Drammen? Drammen, det er veldig langt. Drammen, det er veldig langt. Jeg vet. Jeg betaler godt. Jeg vet. Jeg betaler godt. Nei, beklager, for langt. Nei, beklager, for langt. Men jeg trenger hjelp. Men jeg trenger hjelp. Ta toget i stedet. Ta toget i stedet. Toget går ikke nå. Toget går ikke nå. Beklager, jeg vil hjem snart. Beklager, jeg vil hjem snart. Vær så snill, det er viktig. Vær så snill, det er viktig. Nei, 1000 kroner er ikke nok. Nei, 1000 kroner er ikke nok. Hvor mye vil du ha? Hvor mye vil du ha? Beklager, ikke i kveld. Beklager, ikke i kveld.